prøver å alltid ha noe uvanlig. Ikke alltid, men ofte. Så det klart, prinsippen jo like. Så vi kommer til å ha striks, det pleier vi å ha. Og så har vi litt kvikke føtter, og så varierer det hva vi har i etterkant. I dag så trener vi på så veldig mange ting, at jeg har ikke noe oppgave spesifikt, spesielt. Så det blir å prøve å få de klare til 11 mot 11. Petter Belsvik, alltid 115% innsats i skrik og rop. Helt, helt utrolig. Litt spak i stemmen, vet du. Litt sånn... Brukte den for mye, sikkert. Nå preacher han om lange, hissige baller. Det ikke... Jeg vet ikke om det normal terminologi i fotballklubben, men... Boys! I starten av økten så leder jeg oppvarmingen. Da gjør vi litt forskjellige ting. Vi prepper litt, og vi har øvelser som prøver å ta sikte på å forbedre den økten som kommer. Hæ? Mikk? Åh, han har det, ja. Det gøy for meg. Hæ? Nei, det blir akkurat det samme som det alltid pleier å være. Ok, meget bra, gutter. Fint, går rett. Det hender at jeg sier bra til dere, selv om jeg ikke har mikk, gutter. Min filosofi for fysisk trening vil være at vi prøver å trene masse fysisk, men alt må være spisset inn mot fotball. Det være seg oppvarming som øvelsesutvalg, eller det kan være til utholdningstrening, eller det kan være styrketrening. Alt må prøve å være rettet inn mot fotballen vi prøver å spille. En liten pause, gutter. Når jeg blåser, så må dere finne en ny firkant. Ok? Og da blir det sånn, Mattis, at de to siste som inne i firkanten, de i midten. Ok? Dere kan løpe hvor dere vil. Ja. Du må finne en ny firkant, Sammy, når jeg blåser. Det kan maks være 7 i en firkant. Spill! Spill! Cornelius i midten, sorry. Det også reglet at kommer Fredrik Haugen i midten, så blåser jeg. Ja, Paul. Oi, gutter. Fredrik Haugen skal ikke være i midten. Kan du la de pålene stå her? Nei, hvis du vil bruke de pålene. Jeg tenkte å bruke de. Skal jeg la det andre stå? Nei, det kan du ta. Så veldig bra ut totalt sett her nå, altså. Egentlig. Jeg har ikke snakket med Haugen, men... Rollefordelingen mellom meg og Simen, de flyter litt i hverandre. Men det som skiller oss mest er nok at jeg har ansvar for de skadespillerne hovedsakelig, og han har ansvar for laget mer, og hvordan treningen ser ut for laget som enhet. Hvordan skal laget utvikle seg fysisk, mens jeg skal på en måte få spillerne klar etter deres skader til å komme inn i det. Er det helt Nagelsmann, heller? Ja, det er fint, ja. Martin! Det er klart, når oppvarmingen er ferdig, så har jeg ikke noe formelt som jeg holder for spillerne, annet enn hvis det er skader eller lignende. Men jeg har fortsatt ansvar for fysisk belastning og for hvordan spillerne ser ut og føler seg fysisk. Så det er klart man går litt inn i en annen boble, og man prøver å finne ut av okay, hvordan beveger han seg, hvordan ser han ut. Man går inn i en vurderingsboble av noe slag. Kunne du vært aktuelt til å starte nå, Victor? Kunne du vært aktuelt til å starte nå på lørdag? Lite tape, så jeg gjør det. Lik ikke skåremål. Nei, skåremål. Det har vi ikke noen planer om. Skyt på første der, gitt. Skyt på første der, gitt. Ja, det tenker jeg jo. Jeg er ikke tvil om hva jeg har gjort, i hvert fall. Du hadde ikke vært der. Nei, men hadde jeg vært der.
Han sier at godt forhold både på og utenfor banen. Det er viktig at når vi har to ganske like roller, men likevel litt forskjellige, at vi er på bølgelengde. Så det, vi rådfører hverandre om belastning på spillerne, om skadesituasjon, om ting vedrørende det. Men kanskje vi bare, hvis han på shapen der, og så tar på det minutt, de fire? Jo, det det som meningen. Han ville fullføre noe, så det greit, ja. Men ja. Vi må ta han ut på den fire minutter. Ja, spørs om vi skal gjøre noe med han i gymmen etterpå, kanskje litt. Ellers så har Cornelius blitt tråkket på 8 eller 9 ganger. Ikke det? Så har fått veldig vondt. Men, I foten? Nei, Achillesen. Ja, ikke innsiden? Nei. Nei, det drifter sånn for flere smeller på innsiden. Hvilken vei gikk du nå? Ja, nå går du her. Klar. Kjør, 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 kjapp, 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 kjapp. Rundt, gå, gå. Her. Kom, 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 kom. Høyt tempo, høyt tempo. Bang. Dunk, yes! Good! Mens de andre trener, så stort sett så er det aktivitet i gym eller på felt. Litt avhengig av hva caser vi jobber med. Per nå så har vi to stykker som er utilgjengelige for i hvert fall delvis trening med laget, og da er det en som er litt i gymmen og litt på feltet, og så har vi en som er kun på feltet, og da er det typisk øvelser som er den siste fasen av noe som vi kaller for return to play, altså rett før de skal være klar for trening. Ok, gymmet. De vanlige. De tråkige. Ja. Pass på fortsatt at du liksom holder igjen litt på den, og sammen med den over der, sant? Vi skal ikke ha deg der oppe, og ikke der ute. Så ikke push den selv om du har lyst. Jeg ser du har lyst. To uker til. Da skal du få lov. Men frem til 6, så skal vi holde deg under der, ok? Vi må det. Etter trening, det nummer 1 viktigste er å høre hvordan har det gått med de spillerne som er i den siste fasen av tilvenning til normal trening. Eventuelt de som har noe lite, men trener fullt. Så da hører jeg hvordan, få en statusrapport egentlig da. Hvordan har det gått med de, og hva eventuelle tilpassninger skal vi gjøre? Skal vi ha noen behandling etter trening for å kanskje gjøre at de føler seg bedre inn mot neste trening? Ja, er det ok? Jeg bare under helvete her. Her oppe, eller her nede? Her? Ok, samme som tidligere. Ok? Ja, alt bra. Ikke ta deg ille opp at du tar deg ut, sant? Nei, nei. Nei. Kun. Ille opp, nei. Jeg vet at det... Nei, nei. Men nå spiller du fort 45 på, ja. På lørdag, sant? Så vi bare må, for at vi ikke liksom tar treningen og kampen opp, sant? Så at vi må, da må vi ta litt ned på treningen, sånn at vi får bygget opp den sakte, men sikkert det også. Arbeidet som fysio handler egentlig veldig mye om å fasilitere tilhelingsforløpet som kroppen har. Filosofien vår som medisinsk fysisk apparat er at vi ønsker å holde spillerne skadefri så mye som mulig gjennom treningsstyring og samtidig styrketrening. I en return to play-fase så handler det om å gjøre spilleren klar nok for å møte det han kommer til å møte under den gitte treneren som styrer laget. Og så får vi en hele veien til motsatt, hele veien til motsatt. Kjør, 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 kjør! Ja, ja, ja! Vår jobb går jo mye ut på å finne ut om en spiller er skadet, eller frisk, eller klart å trene, eller spille kamp eller ikke. Og det kan være utfordrende. Det er veldig lett å bare si nei, det er ikke aktuelt å spille, men jobben vår er samtidig å prøve å finne den riktige balansen. Og da kan man treffe veldig bra, eller man kan bomme litt, og det skaper en litt indre uro, og det kan medføre i perioder med høyere skadefrekvens, for eksempel, at man ligger litt våken på nattestid og tenker og funderer litt. Det kan være litt tøft noen ganger. Inn mot kamp så fungerer det så enkelt egentlig som at man kommer med en anbefaling på her skal det spilles mye eller lite eller ikke, eller han er tilgjengelig, men trenerne velger å ha ham på benk, for eksempel, eller det er mange, mange varianter. Men det er såpass enkelt, altså, og det blir stort sett